はい、おぉ。Men vi må si det til noen hva vi skal gjøre. Ja, først skal vi si høy og hva vi skal gjøre. Og så skal vi ha hvilken by vi jobber med. Og da skal du få svare i dag. Ja, så skal du få kongens svare. Da skal jeg svare de spørsmål du har sendt inn i adressen mitt. Og så skal vi ha kongen og ferie. Ja, sommerferie. Og da er det så koselig. Jeg er ute på sommer og koser meg og bader. Ja. Så skal vi ha fantastiske dyr fra hele verden. Da skal jeg liksom snøle opp herden. Ja. Og så skal vi si ha det bra på dyrespråk. Fine blomster. Hvilken by? Hei, hei dere! Jobber en tilbake? Det vil si tilbake og tilbake. Jeg er jo fortsatt her i byen da. Som du skulle gjette på. På torsdag så spurte jeg, hvilken by er jeg i nå? Og bak meg så ser du en stor klokke. Og jeg spurte, hva heter den? Og hva heter byen? Og du har kanskje gjettet det? Ja, si sammen med meg. Det er London. Ja, ja, og klokka heter Big Ben. Klokka der, den er så høy. Den er 96 meter høy, faktisk. 96 meter, og klokka går helt riktig. Ja. Og London er jo en stor by, og jeg har vært her nå i god stund, og det er masse folk her. Det bor 9 millioner nesten her, og så er det masse turister. En kjempefin by altså. Jeg skal ta meg en tur nå og spise litt middag, og så kose meg. Og det kommer nye oppgaver til deg senere, med byer. Jeg skal reise rundt i verden og sende deg forskjellige, ikke bare fra byer kanskje, fra andre steder også. Du gjettet sikkert London. Godt gjort. Vi ses. Ha det. Kongens svare deg. Hei alle sammen. Nå er det kongens svare deg tid. Ja. Og takk alle sammen. Og send inn spørsmål til meg. Ja. Og da skal jeg åpne i den postkassa, ja, og denne gangen skal jeg telle hvor mange spørsmål det er, ja. Så skal jeg se meg åpne postkassa. Her er det en konvolutt. Oppi der er det en lapp, ja, og den skal jeg brette inn. Liker du musikk? Har du noen yndlingssang? Kan vi få høre den? Hilsen Marte til. Jeg liker all slags sanger, slags musikk, ja. Men særlig kongensangen min.
Hvis du ser på Lære med kongen i uke nummer 1, torsdag, på YouTube, kan du høre den der. Det er også den aller første Lære med kongen-episoden. Hvilket årstid liker du best? Vinter, vår, sommer eller høst? Hilsen Magnhild. Jeg liker alle. Jeg liker høsten fordi jeg elsker når bladene er oransje. Og jeg liker når blomstene kommer fram på våren. Og jeg liker å ake i skjelke og leke i snøen om vinteren. Og jeg liker sommer fordi at det er ferie og varmt der. Hvilket mat og drikke liker du best? Hilsen Sten-Henrik. Jeg liker eple, bløtkake, banansmoothie og skive med ost og agurk og alt det kokken lager til meg. Ja, og det jeg liker å drikke, det er melk, vann og juice. Ja. Hva skal du gjøre i sommeren? Hilsen Sten-Henrik. Jeg skal ut på tur og se på dyr, og jeg skal være på sommerferie, jeg skal bade, og jeg skal kose meg på verandaen og i hagen min. Ja. Hva liker du best å reise med, fly eller by? Hilsen Grete Toppenfri. Jeg liker begge deler. Jeg liker også å reise med buss og tog. Tot. Ja. Å. Blir du bilsyk når du kjører bil? Hilsen Grete. Nei, det blir jeg ikke. Da ser det ut som vi må snurre. En spørsmål. Her var det 2 til. Ja, da har vi 8 spørsmål i dag. Ok. Hva er den største fuglen du har møtt? Hilsen Bertine. I dyreparken i Kristiansand møtte jeg strutsen. Det er verdens største fugl. Ja. Ok, det siste. Nummer 8. Hva er det koseligste dyret du har møtt? Hilsen Bertine. Det er en veldig godt spørsmål, for jeg liker mange andre dyr og sånt. Men det koseligste dyr jeg har møtt, det er ku. Ja. Ja. Det ble litt lite spørsmål i dag, men det gjør ingenting. Men det var alle spørsmålene for i dag, så takk alle sammen oss på videoen. Og send inn spørsmål til meg. Ja. I neste video av Kongen svarer deg, så skal jeg svare flere. Og hvis du liker når du har spørsmål og når jeg elsker å svare det, så send det ned til meg. Ja. Så vi sees videre! Kongen på ferie. Hallo dere, jeg er på sommerferie! Ja, se så fint det her, men jeg kan ikke si det for en hemmelighet. Ja, og nå har jeg tatt av krona mi, og jakka mi, og buksa mi. Ja, men nå har jeg på min fine badebukse. Ja, så nå kan jeg bade. Men håper ikke det er noe høyder, for de kan jo spise meg. Hjelp! Men det kommer ikke til å bli sånn. Nei, jeg tror ikke det er noe høyder ned. Nei. Håper du hadde en fin sommerferie da. Ja, det kunne vært koselig. Ok, nå unnskyld meg. Nå skal jeg bade, og vi sees. Ha det! Ja!
lyse hele verden. Ja, den snølamparden kan ikke brøle faktisk. Men ja, det er snølamparden jeg leker med. Men den kan ikke brøle da. Ja. Og det skal vi finne ut i fantastiske tid for hele vondet. Der er snølamparden. Ja. Det ligner på en vanlig leopard, bare at det er litt snøpels. Ok, fakta. Lever i sentral-Asia, og leveområdet fjell. Ja. Og lengde 0,9 til 1,2 meter. Og vekt 35 til 55 kilo. Levetid 9 til 10 år. Kosthold. Du kan ikke tro at den er en rovdyr. Jo, det skal si av hva de styrene hun spiser. Sauer, geiter, hjort og mindre pattedyr som er murmeldyr. Åh, jeg visste ikke at den var en rovdyr. Det var en skikkelig overraskelse for meg. Og du? Ok, og på latinsk heter den Panthera uncia. Åh, det var fint. Ok. Snøleoparden er den eneste store kattedyret som ikke kan brøle. Som jeg sa i sted. Ja. Snøleoparden bor oppe i fjellet, og den har rekorden av lengdehopp. Ja, iblant dyrene. Den kan hoppe hele 15 meter. Like langt som en lengde på en bust. Ja! Leoparden legger den puskete haren rundt føttene sine for å holde seg varm i snøen. Den røykgrå kamuflasjefargen til snøleoparden er så godt at den kan også kalles spøkelseskart. Snøleoparden lever i høyder på opp til 4500 meter, det vil si 4,5 kilometer høyt. Oi, oi, oi. Det er det rovpattedyret som lever på det største høyde over havet. Flekkene til pelsen til snøleoparden, blir blekere om vinteren. Da kan den gjemme seg iblant snødekte klippene. Hunnleoparden klær hiet med sitt med hår fra pelsen som for å holde ungene varme. Ja, det hadde vært så søtt. Hvis du vil finne ut mer om snøleoparden, så må du ha sånn bok, eller hvis du ikke har, så finner du ut på nettet, så kan du finne mer om snøleoparden. Ja, fine spøkelsekatten. Jeg mener snøleoparden. Silo, jeg har en blomst, og du har en blomst. Ja, så skal vi fyre med denne andre stykker. Ja. Ja. Nå skal vi si hva du har gjort.
jeg og alle andre har blomster. Og tid.